Selv om tidligere stjernekeeper Mathias Gunnarsen gjorde det han kunne for å hjelpe gamle lagkamerater, så stilnet stjernejubelen kjapt. Foran 1900 tilskuere kunne hjemmelaget til slutt gå seirende av banen etter å ha slått Stjernen 8-5. Nok en gang var det unødvendige utvisninger og defensive feil som senket Stjernen. Til Fredrikstad Blad sier trener Ørjan Løvdahl at de er altfor udisiplinerte, og det er noe de ikke har råd til. Nå vurderer han større bøter i et forsøk på å få ned utvisningene.